Her er en øvelse hvor man staker alt man kan og setter seg ned i hockey. Ja, oi, kjempebra! Og så sitter vi. Å, det var jo veldig bra da! Stake fart og sitte i hockey gir utøveren trening i å bøye i kneleddet, som vi skal jobbe videre med i de neste oppgavene.